We run Prague. Yeah, parkeringsplassen til Baudig. Botel, jeg tror jeg er sikk, at dere har søkt. Yeah. Yeah. Litt informasjon i hvert fall. Her tok jeg plass å spise og ta seg opp. Trikk nummer tre. Venter jeg på. Det er i hvert fall veldig behagelig å kunne bevege seg overalt i byen til 600 i måneden av det tjekkiske, da, til på tre. Så det var noe jeg benyttet meg av når jeg begynner å se meg om litt. Det er ikke bare Nike som har inntatt byen i helga. Hello, date up the photo.